Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag så skal vi til Wales, til utkanten av Snowdonia National Park i Nord-Wales. Der det en gård som laget en ost av sauemelk, forholdsvis fersk ost, fin skorpe av melkesopp, og osten heter Brefu Bach, eller Brefu Bach, eller noe i den retningen. Jeg antar at det walisisk, så jeg tviler på om det en hyllest til komponisten, for å si det sånn. Blir laget på gården, blir kjørt til Kirkhams i Lancashire, der Nils Jard hentet den en gang i vika, og så fortsetter de modninger på sitt modningslager i London, til den klar for å selges. Så veldig fin, sånn kremet, mousse-aktig og hvit, som sauemelksosta gjerne er. Fantastisk mild og fin. Får en assosiasjon mot smørmalt. Er det det samme som butterscotch? Ja. Baki der. Bitteliten grann brent også, når jeg kjenner godt dette. Nå trenger jo ikke du å liksom være så soul-searching for å si det sånn, men jeg prøver nå å kjenne litt etter smaket her. Myk og fin, kremete, smelta i munnen, veldig god ost. Er nok ikke tilgjengelig i Norge. Så fantastisk godt da. Brefu Bach heter den. Spør etter den. Når du på en god ostebutikk i England. Nils Jard i London vil helt sikkert ha den. Men sikkert en god del andre også, så lenge de vel assorterte. Ha! Hyggelig overraskelse. Veldig god. Prøv den.